skjelvet. Spoiler-anmeldelse. Heia! Ok, dere har talt. Og det var mange som ville ha spoiler-anmeldelse. Nice. Jeg elsker å få respons. Takk. Skjelvet, spoiler-anmeldelse. Eller spoiler-snakk. Det blir ikke akkurat noe anmeldelse det her da. Jeg har anmeldt den, så den kan du sjekke ut hvis du vil høre anmeldelsen. For ikke å gjenta meg selv, så kommer jeg ikke til å si masse ting her som jeg allerede har sagt i den andre anmeldelsen. Bare for sikkerhets skyld. Spoiler-advarsel. Her blir det spoilere. Altså, jeg kommer til å avsløre viktige deler av handlinga. Jeg er veldig opptatt av ikke spoile, som jeg håper alle har fått med seg. Spoiler er ikke noe kult. Unntatt når du lager spoiler-video. Så, hvis du ikke har sett skjelvet, så stikk. Og se skjelvet, og så kom tilbake. Here goes. Jeg tar det mest sjokkerende først, jeg. Herregud, ass. Arendal Torp, eller Idun. Damn! Gutsy move. Mikroquiz. Hva har Arendal Torp og Joey Tribbiani til felles? Legg igjen en kommentar med svaret, så får du heder og ære. Hun kommer vel ikke tilbake til noe eventuell oppfølger. Nå kan det være at hun har sagt, ok, jeg kan gjøre skjelvet, men ikke noe mer. Det blir det siste. Jeg vil ut. Jeg må ha luft. Og manusforfatter bare, ja, gyllen mulighet til å skape litt dynamikk og dramatikk i The Joner katastrofe-verse. Eller det kan ha vært planen all along. Uansett så var i hvert fall den heisscena ganske tens. Og det gikk en del tanker gjennom knollen da. Hun blir jo sneia av det der loddet. Da var jeg litt sånn, oh shit, det ser ikke bra ut. Du må ikke så bra nå, Arendal Torp. Har de faktisk tenkt å... Ja, nei, nei, hun greier seg sikkert. Ja, nei, er det ikke så... Åh, det ser sånn så godt. Nei, så går det ikke bra. Nei, skal de virkelig liksom... Skal de virkelig? Og så jagge meg var det det de gjorde. Men jeg synes det var en veldig godt laget scene. Det var ganske spennende. Det var litt nervepirrende, og med en fæl og trist konklusjon. Som jeg synes at Joner var litt klønete med den der... Måtte da klare å redde kona si da. Jesus. Men... Ja, i den spoiler-fri anmeldelsen min så nevner jeg jo at jeg tror det kan ha vært noen kontraktgreier. For jeg synes også at han, Mr. Oftebro, var med veldig lite. Det er mulig å huske feil, men vi ser ikke han etter at det de stikker ut etter den blinderen-scena. Når den der greia rister på pulten der. Forresten en liten detalj jeg likte. Han er bare plutselig trygg på slutten. Eller tar jeg feil? Han er i hvert fall lite med da. Du får ikke følelsen av at det egentlig spiller ordentlig i filmen. Synes jeg. Og forresten, apropos slutten, hvordan kom Joner og gjengen seg ut av det falleferdige bygget? Opp den kanten, husker du den? Det skjønner jeg at de ikke tok med, for det tror jeg var veldig vanskelig å få til. Var det bare jeg som ble skuffet over at vi ikke så noe til de her etterskjelva? Joner sier jo det i en scene at det kommer til å komme etterskjelv, og jeg var sånn her, ja, yes, enda mer skjelv. Og så, nei, det... Skjedde egentlig ikke, i hvert fall ikke som jeg kan huske. Det er i hvert fall en stor no-no å love noe i en film som ikke kommer. For fy flate så artig det var når hovedattraksjonen skjer, altså skjelvet. Det er jo her filmen virkelig skinner. Eller skulle jeg si, blinker i knust glass. Jeg digger ødeleggelser da. Det er derfor jeg elsker spill der du kan ødelegge omgivelsene. Jeg bare, det er noe med ødeleggelser altså. Å ødelegge noe uten at det faktisk får noe kostnad da. Jeg bare liker det. Alt er gjort. Så er det jo noe eget med å se noe du kjenner blir ødelagt da. Det er litt ekstra stas. Og igjen, jeg vil bare si det en gang til. Med små unntak så ser effekten her absolutt smashing ut. Pun absolutt intended. Noen karakterer var lite med, men en karakter som var ganske mye med, det var jo den nye Marit. Altså, hun datteren til han andre fyren som mistenkte at det var et eller annet i gjerdet. Hun erstatte jo halve familien nesten, hun her. Jeg hadde ikke noe imot at hun var med. Jeg likte hun på alle måter, men det føltes litt som en stretch at hun så fort skulle bli så involvert. Kjøre rundt i Oslo med jordskjelv og sånn. Jeg følte at de kunne kanskje gjort en litt større jobb for å få det til å virke mer naturlig, da. Jeg synes skuespillet var bra, men det var litt, det ble litt for mye sånn... Litt sånn, kanskje. Men den scenen der han er nede i tunnelen der og prater med han der andre byggfyren, den pekte seg ut, og det synes jeg var nesten et lite skille, for da prater jo, kommer Joner med sånn, ja, men det og det og det kommer til å skje, og så kommer han andre med forklaringer på hvorfor det ikke nødvendigvis stemmer, hvordan han svarer, og nesten får det til å høres ut som at det er Joner som faktisk er crazy. Den... Det likte jeg veldig godt. Det var et av mine... Ja, da fikk jeg sånn der... Ok, nå er vi i gang. Sånn følelse. Så, ja.
Jeg vil bare dra fram den scenen. Men som sagt, jeg synes ikke skuespillet er dårlig fra noen her, altså. Og hun jenta, Julia, eller Edith Hågenrud Sande, hun har fått en litt større rolle, og jeg synes hun har virkelig utviklet seg bra skuespillmessig, altså. Bra. Men som sagt, så det ble litt voldsomt dramatisk i starten, og når Joner sender hun tilbake, det var litt sånn, ok, nå reagerer du litt for voldsomt her, godeste Christian Eikjord. Gud, så dårlig samvittighet han må ha fått da. Sånn der, ja, nå må du dra hjem. Og så har hun akkurat laget frokost og vært skikkelig snill. Åh, jeg hadde dødd av dårlig samvittighet. det var det jeg tenkte sånn, åh, du kommer til å få så dårlig samvittighet. Men det ble ikke så mye mer da, det gikk jo greit. Ok, du, nå har ikke jeg noen flere notater om ting jeg skulle si, så jeg tror jeg bare skal si takk for oppmerksomheten. Så prater vi bare i neste video, eller kanskje vi prater i kommentarfeltet hvis du kommenterer for! Kommentere, abonnere, like, dislike! Du vet hvordan det fungerer her på YouTube! Nå nærmer vi oss 1000 abonnenter, folkens! Makes me very happy. Ok, du, vi prater.